Ja. Ja. Du kan komme og ha den opp. Juhu! Ja, Trine, er du klar? Og Tobias også? Ja. Klarer du deg? Ja. Ja, det er flott. Se hvor enkelt og deilig. Det der så kjempegøy ut! Are you clear, Tobias? Hva er det vi har? Ring! Hæ? Hva er det som skjer?